Takk, president. Det kommer omtrent 100 ukrainske flyktninger til landet hver dag. Kommunene har til nå gjort en formidabel innsats med å ta imot de mange flyktninger som har kommet, som Gjelsvik også var inne på i sitt innlegg. Dessverre ser vi at krigen blir mer brutal. Det målrettes også mot sivile ved at tilgangen på strøm og varme blir kuttet. Så vi må være forberedt på at det kommer en stor økning i flyktninger til Norge også neste år. Da er kommunene også helt avhengig av at de har gode, forutsigbare rammer for å kunne gi god hjelp. Det er allerede mange kommuner som opplever at de har en presset kapasitet, og den kapasiteten må være forberedt på at blir mer presset også neste år. Derfor så er det uforståelig at både regjeringen og SV i dag har blitt enige om å kutte i tilskuddet til utleieboliger, særlig når kommunene sier at det er mangel på boliger som er noe av det største problemet. Da er mitt spørsmål, hvorfor vil statsråden kutte i tilskudd til utleieboliger neste år, når man vet at kommunene er i en så krevende situasjon? Ja, president. Kommunene rundt forbi i Norge gjør en kjempeinnsats for å ivareta alle de som er på flukt, som søker tilflukt i Norge med seg og sin familie på flukt fra grusomme krigshandlinger. Og vi ønsker at alle kommunene skal bidra i forhold til det, og alle kommuner, store og små lokalsamfunn rundt forbi i Norge, ønsker å stille opp, og de stiller opp hver eneste dag. En helt annen strategi enn det den forrige regjeringen hadde, der en sa at en ikke skulle bosette i de minste kommunene i Norge. Så sier vi at alle lokalsamfunn rundt forbi i Norge som har både husrom og som har hjerterom, og som prioriterer at en bosetter flyktninger, faktisk blir lagt til rette for det. Så skal vi se fremover. Så langt så har kommunene gjort en kjempeinnsats, og bosettingen har gått på en god måte. Og så får vi se hva slags behov det er fremover med de nye prognoser som er for flyktninger som kommer til Norge. Hva slags virkemiddel som eventuelt må brukes fremover, president. For Høyre og Solberg-regjeringen så var det viktig å bosette flyktninger også over hele Norge. For oss var det aller viktigste at de ble bosatt i kommuner som hadde gode resultater, sånn at man visste at også integreringen kom til å gå bra. Men realiteten er jo at UDI kom jo med nye prognoser for mottak av hele 30 000 flyktninger allerede i september. I oktober-november så er den prognosen på 40 000. Regjeringen planlegger i statsbudsjettet for å ta imot 10 000 fra Ukraina, og foreslår også å fjerne tilskudd til utleieboliger. Skulle tro at vi i budsjettet i dag vedtar det som er rammet for kommunene å forholde seg til neste år. Den meldingen kommunene nå får fra Senterpartiet, Arbeiderpartiet og SV, er at de ikke får tilskudd til utleieboliger. Statsråden svarer ikke meg på hvorfor man velger å fjerne det tilskuddet, og hvorfor man synes at det er forsvarlig i denne situasjonen. Så da velger jeg å gjenta spørsmålet. Hvorfor velger statsråden å kutte i det tilskuddet når kommunene virkelig trenger det nå? Ja, president. Den forrige regjeringen valgte altså ikke å prioritere alle kommunene og se alle kommunene når det gjaldt verdien av bosetting og det ønsket som var knyttet til å ta imot flyktninger, som også har vært i årene tidligere. Kommuner under 5 000 innbyggere har altså over flere år ikke fått bosetting av flyktninger, noe som også har gjort at det har vært behov for å gjøre en ekstraordinær innsats gjennom året for å bidra overfor de kommunene, sånn at de også er klare for å ta imot flyktninger. Så langt så har bosettingsarbeidet gått på en veldig god måte, ikke minst som følge av at alle kommunene i Norge som har fått en anmodning, de har meldt inn, de har sagt at de er villige til å stille opp, og det er fortsatt tilfellet. Så får vi se da, basert på den anmodning som nå går ut til kommunene, hva som er tilbakemeldingene og hva som er behov for å gjøre av justeringer underveis. Regjeringen har jo ved flere korsveier vært opptatt av at vi ser situasjonen og er villige til å vurdere nye tiltak når det er behov for det, president. Det er jo litt påfallende at når det er en pågående flyktningkrise i Norge nå, hvor det hittil å komme over 30 000 fra Ukraina, vi må være forberedt på at det kommer over 40 000 neste år, at man bruker mesteparten av tida på å se tilbake på det Solberg-regjeringen, og også gjengir det ganske upresist. Men jeg er også enig i at det er nok klokt at man ser an situasjonen. Jeg mener at man kunne ha kommet til Stortinget mye tidligere, og gitt mye klarere rammer for kommunene til hva de skulle ha forholdt seg til. Nå må jo kommunene svare egentlig på de bosettingsanmodningene som har kommet fra IMDi, uten å vite hvilke rammebetingelser som skal gjelde for dem for mottak neste år. Men det risikerer man jo at kommunene ikke vil klare å si ja til å bosette de 35 000 som IMDi har anmodet om, selv om de egentlig kanskje burde ha vurdert å anmode om flere.
Er det aktuelt for statsråden å si allerede nå at man vil gjeninnføre tilskuddet for utleieboliger? Det er slik, her høres det ut fra Høyres side at de kommuner som stiller opp rundt forbi i Norge, må ta imot flyktninger og gi dem trygge og gode rammevilkår. At de ikke får noe bistand fra statlige myndigheter i den sammenhengen. Tvert imot, en har jo en rekke tilskudd som kommuner som tar imot flyktninger mottar, og som skal bidra til å dekke de ekstraordinære kostnader som er i kommunene i den forbindelse. Så når det gjelder konkret tilskudd til utleieboliger, det som en har sett er jo at kommunene har jo gjennom eksisterende kapasitet klart å dekke behovet for et stort antall flyktninger som kom til Norge. Hvis det skulle vise seg på et tidspunkt at det er behov for å vurdere nye virkemidler i forhold til å sikre bosetting av flyktninger i norske kommuner, så vil selvsagt regjeringen vurdere det og komme tilbake igjen til Stortinget med det.